Rytmen din der. Hva tror du det blir kassa? Åja, det forandrer jeg. Ja, sorry. Da får du bare gjøre det da. Når du har bestemt deg for det. Takk. Ja, greit. Kan du ta av gitaren så tar jeg meg av plassen. Ikke skyld på meg nå, da. Sånn er det også, da. I can feel the pain! For da får han meg sånn litt annet dyr på slutten her, så det blir rett over. Det sant. I can hear the fall! Jeg tror det mest for at lei, det blir sånn lei på begynnelsen. Ja, du prøver på nytt uten lei! Ja. I can hear the fall! Du gjorde det. Det er mye. Lei! I can hear! Ok. Can you hear the words of evil? Har du noe under deg? Ja, hvis du vil ha en sånn. Spear the sword through another mortal. Blood for blood, you claim the life of man. Pharaoh, there's no way to hide it. Bring forth the end to them! Kan du ta et par autotune på deg, det er... Autotune på growlinga. Ta det rammet og growlinga.